Blir det mer skikkelig håndverk, som Åshild var inne på her, når man skal bygge ombruksbygg, og mindre montasje og standardmål? Eller er det bare heft? Nei, det er, i utgangspunktet tror man jo det bare er heft, men det er jo vesentlig mer når det gjelder montasje på gjenbruket. Og som du nevnte også, så er det jo brosjyrer, innfestinger, alt det mangler jo som oftest på gjenbruksmateriell. Ja, ja. Jeg sa ikke navnet ditt, men det kan du kanskje si selv. Rune Røysing fra, Håndverkeren, ja. Som da har hatt utførende og hovedbedriftsansvaret på KA13. I utgangspunktet så ble jo dette da i startfasen, tenkte vi litt da i forhold til, gjenbruk. Mange snakker om gjenbruk og ombruk av prosjektene sine. Men det er veldig mange som driver med snakk, og når du kommer da i gang, så blir det veldig mye av ombruk og det miljømessige skyvet til siden på grunn av tidsaspektivet. Men da når vi kom i gang her, så skjønte jo KA13 her mente en alvor med ombruket sitt. Og måtte snu om hodene våre ganske kraftig, ganske kjapt da, for å få til det. Så utfordringene våre vi har hatt underveis her er særlig under planleggingen. Det er jo liksom ombruksmateriell, det er ikke det samme som å ringe og bestille og få levert en gitt tid. Så i forhold til framdriften da, så er det en utfordring. Videre utfordringer er da med byggherre har jo gjort en kjempejobb i forhold til å kartlegge på forhånd. Hvor det var bygg som man kunne hente de forskjellige ting på. Så utfordringen vår da er jo da at vi måtte stadig rundt og hente tingene, hente på kort varsel, og alt det skulle jo da tilpasses også i forhold til framdriften til de som drev med rivearbeidet på tilsvarende byggene som vi var på for å hente. Det førte jo da til veldig mye ekstra arbeid. Vi måtte ofte stille opp på kvelder og sånn for å ikke forstyrre liksom framdriften til de byggeplassene som var under riving. Så når det endelig var gjort da, og fått hentet det, så er jo da utfordringen hvor skal vi gjøre disse materiell så lenge. Det kreves jo en del mellomlagring av brukte ting. Som er ekstra på bestemte tider, så vi måtte da skaffe oss noen lager. Entra hadde noe lager, og leverandørene våre hadde lagret en del av det for oss. Så da er vi da på alt med ombruksmateriellet. Det måtte jo i utgangspunktet også bearbeides. Det er veldig lite av materialene som vi kan ta inn og bruke. Det er jo, vi har en del eksempler på bearbeidingen med detaljer om liksom, med ombygging av liksom, det vi har hentet inn. Det er jo i forhold til innfestinger, særlig utfordring er med rekkverk, eldre rekkverk, med å bygges om i forhold til å få det godkjent i høyder og avstander og så videre. Og i sånne tilfeller så var det også veldig da med å med ribb og innfestningsmetode for at det skulle holde. Så alt det der detaljen i forhold til det, så var det da også mye med IARC og arkitekter å gjøre i forhold til detaljer, detaljetegninger. Og mye møter og befaringer på byggeplassen. Vi har jo da som fasaden som veldig vært en del snakk om her. Det har vært da også utfordringer i forhold til tilpasninger, tilkappinger. Det finnes jo ikke noen preaksepterte løsninger på innfestinger på det. Det er tre forskjellige leverandører av materiell som gjør at de har i utgangspunktet tre forskjellige måter å feste det på. Så her liksom skal det samkjøres for å få en innfesting som da skal være godkjent da.
Tilsvarende med forhold til preaksepterte løsninger selvfølgelig på innfestningen av alt som egentlig er av gjenbruket her da. Jeg har eksempler på rister som ble vist på film her i stad. Ombygging av de rister i rekkverkløsningene. Vi har utfordringen i forhold til har noe ombruk av trapper oppe i plan 8-9. I trapper som har blitt demontert på St. Olavs plass. Tunge gjenstander som bygges om for å så skal opp i et eksisterende bygg i plan 9. Og det var også tilpasninger av trinn og alt der. Vi har en del himlingsplater som ble nevnt. Det har blitt tatt ned systemhimlingsplater. Det har gått med 16.500 plater her, som har blitt hentet rundt omkring. Så i mengden, da kan man jo bare tenke seg hva det tar tid å hente rundt og få inn og sånn. Dører, vinduer har det også ombruk på. Det har vært til dels kanskje enkle ting å bruke om på gjenbruk. Det er utfordringene med det er at det da åpningene, tilpasningene og sånn kan være til dels krevende at man må åpne større åpninger for å få tilpasset dører. Samme gjelder med gjenbruksvinduer. Det skal inn og du må ofte bearbeide dem i ettertid. Alt må jo da selvfølgelig males og få finishen opp. Og utfordringen da er jo videre med ventetiden på varer, som da kanskje kompliserer liksom utførselen, framdriften på bygget. Man planlegger ofte å jobbe seg kanskje ovenifra ned, men så mangler du om å vente på leveranser, og så må du ofte opp igjen og så tilsvarer opp. Liksom begynner igjen på kanskje et bygg som du har satt i en form for gul zone, da en støvfri zone. Og det er jo da i forhold til også fremdriften da, som gjør det litt komplisert. Men vi trenger jo også da liksom i forhold til fremdrift og samarbeid på bygget, så her på KA13 så har vi hatt et veldig godt samarbeid med tekniske fag. Som er veldig nødvendig, for tekniske fag har jo også mye gjenbruk de tar inn. Man må være litt mer omgjengelig i arbeidssituasjoner når det gjelder et gjenbruksbygg enn et nytt bygg. For du klarer ikke å ta den på samme linje i forhold til framdriften. Har vi jo da, ikke sant, alt inntaket av gjenbruksmateriellet på bygget. Når du har nye materialer, så bestiller du alltid de inn på en gitt tid. Men det var ikke alltid like lett med gjenbruk. For det tok alltid litt tid bygger om. Så tar jeg gjerne et par spørsmål hvis du har. Ja, takk skal du ha. Her. Takk skal du ha, Rune, for introduksjonen til ditt fag. Det har kommet et par spørsmål her. Blant annet, jeg vet du har sikkert vært inne på byggeplassen her du også, men hvordan har det vært å jobbe med ombruk for, ja, for guttene som har vært på byggeplassen? Er det sånn at de opplevde med, han er skeptisk eller entusiasme rundt det? Det er jo alltid, i håndverksbransjen så er jo alltid veldig, de fleste er nesten skeptiske til ombruket da. For det er liksom, at dette er bare tull liksom, er en del som svarer da. Men håndverkerne her har blitt veldig positive til ombruket etter hvert. Ja. De har sett faktisk veldig nytten av det.
Så hvis man da får dette mer inn, så tror jeg ombruk er kanskje litt tid fram. At det er tiden kanskje for å sette i gang for 100% liksom på. Ja, ja. For jobben endrer seg litt, vil jeg tro. Fra ja, mer kanskje, altså tidligere mer fokus på, eller mer tid på montasje da, og mer over på at man faktisk, ja litt tilbake ja. Til ja, håndverket hvor du faktisk må inn og vurdere hver enkelt komponent i større grad, og tilpasse og bruke. Det krever mye, ja. Egentlig mye mer kvalitet på håndverkerne, ja. Enn det er ikke ren montering lenger. Det krever egentlig mye høyere kunnskap på håndverkerne og, som er på plassen i forhold til å montere gjenbrukte ting, tilpasse. Det er ganske mye tilpassning når det kommer med gjenbrukt. Så det handler om at man må være motivert for å jobbe på den måten da? Man må være motivert til å være på et sånt gjenbruksprosjekt da. Man må være litt motivert til å ha den innstillingen med at man skal bruke gamle brukte ting. For du sa dere nevnte kanskje hele spørsmålet, følte dere var mer kreative på arbeidsplassen? Altså, ble dere dratt i større grad inn i selve beslutningsprosess og designprosess, prosjekteringsprosess sammen med arkitekt? Det er jo kanskje litt av liksom, grunnlaget for å få et vellykket gjenbruk. Det er jo liksom samspillet mellom IARC utførende. Det har vært mange befaringer nesten direkte med utførende liksom. For å finne ut da liksom løsninger og få ting til å passe til da. Det er krevende mange ganger å få en halvbrukt gjenstand til å passe til en eldre gjenstand som skal egentlig se kanskje litt nytt ut til slutt. Ja. Så det er liksom ikke det enkleste. Men den dialogen med arkitekten og prosjekteringsteamet, opplevde du den som konstruktiv og bra? Jeg synes jeg har vært veldig konstruktiv og kjempebra på prosjektet her. Her har både ARK og IARC vært veldig, veldig dyktig og medgjørlig med hvordan man skulle finne løsninger. Ja. Og man ser jo kanskje litt av resultatene rundt her, altså det har vært en god blanding mellom nytt og gammelt. Ja. Et spørsmål her som går på mellomlagring og sånn, at det var trangt tomt det her, hvor hadde det vært? Ja, riggplassen er tilsatt at du ikke kunne mellomlagre noen ting. På selve riggplassen kunne man i utgangspunkt ta kun i det man skulle bruke for neste uke eller to. Ja. Så vi har hatt mye mellomlagring, litt transport blir det av det. På en del av det vi har hatt det mellomlagret, så har vi også bearbeidet og produktene da. Ja, ja. For eksempel fasadeplatene, de er jo, det kommer jo hele plater og halve plater og sånn, så alt det har vi stått da på lager og skjert til. Og. Ja, ikke her, men på et lager. Nei, det som kom fra St. Olavs plass tok fabrikken da og kappet opp for oss der oppe. Ja, ja. Og så har vi fått en del hele plater ned her som vi har skjert opp på lager her. Og alle stålplater som er, det er jo sten i sembritt og stål. Så alle stålplatene som er der, det er jo plukket fra Oppsal. Ja, ja. Og tatt ut på til blikkenslaget på Bjerkås til å kappe opp og knekke for å få den samme størrelsen som sten og sembrittplatene. Ja, ja. På toalettet her så er det sånn, litt sånn mosaikk av restflis og gamle flis og litt forskjellig. Var det sikkert bra å utfordre dere der med å designe selv, eller var det? Det var også med bistand og hjelp godt fra arkitekter her, ja, og interiørarkitekt. Ja. Vi fikk ned en 12-14 paller med restfliser fra Bergesen flis, som vi da ble spært opp, lagt utover på gulvene oppover for å samkjøre da flistyper og farger og alt. Og i forbindelse med da ARK som da liksom var med og satte sammen puslespillet på gulvet, og flyslegeren da som satte dette opp. Og da er jo veggen på toaletten her og sånn, det er jo en 6-8 forskjellige flisetyper i forskjellige farger, størrelser og tjukkelser. Så det har vært en krevende jobb å få til, men jeg må si at det resultatet har vært kjempeoverrasket over positivt det ble utseendemessig. Ja, for det blir ganske flott, synes jeg. Det var kjempeflott. Ja.
Men du, helt på slutten, et spørsmål om, om penger. Hvordan er det å gi pris på en sånn jobb som så her da? Du må ja. Kanskje bare få blanko for makt og bruke en time du trenger. Det var det man kanskje burde ha. Men for å si sånn, grunnlaget her ble satt opp utifra pris på en del postpriser. Ja. På forskjellige ting da, selvfølgelig. Standard dørevinder og alt mulig. Og etter hvert så har jo de postene gått... blitt mer og mindre borte, og så har det blitt mer kanskje en form for avregning. Ja, ja. På sånne prosjekter og eventuelt fremtidig, så tror jeg det er utrolig vanskelig, for eksempel på noen totalentrepriser eller tilsvarende. Ja. Vår erfaring nå er vel egentlig at man burde kanskje ha tatt på en form for samspissavtale og tatt det litt tidlig i prosjektet, tror jeg er lurt å ha med utførende både ja, ja. På tekniske fag og bygg, og ha med utførende ganske tidlig i prosessen. Bra. Det er passet avslutningsreplikket. Utfordring til både renter og andre utbyggere. Og trekke håndtrekkerne tidligere inn og enda tidligere inn og kjøre større grad av samspill. Det, det er det. Ja. Og da vil jeg altså da egentlig si til slutt at takke Entra Spaces for at vi har fått lov til å være med på prosjektet her. Ja. Det har vært veldig bra. Riktig nok litt frustrerende og litt irritasjon, men det har vært mye morsomt også, da. Ja, så bra. Det har det vært. Ja. Så, ok, takk skal du ha, Rune. Takk for meg, ja.